Mitt navn Mari Østbykjøll, og jeg er utdannet grafiker og billedkunstner ved det tverrfaglige kunstinstitutt i Bærum og ved Kunsthøgskolen i Oslo. I tillegg til å drive et atelierfellesskap, så er jeg med i en kunstnergruppe som heter Svart Jord, og så er jeg veileder ved det tverrfaglige kunstinstitutt. Akkurat nå så befinner vi oss hos norske grafikere i Oslo. Her har jeg for tiden en utstilling som jeg har jobbet med de 2 siste årene. Arbeidene mine dreier seg om maleri, skulptur og grafikk. Og jeg har spesielt jobbet med treskjæring de siste årene. Utstillingen heter Endeløse tavler og består av flere serier. Jeg har en serie med håndtrykt tresnitt, og så er det en serie med maleri på svart MDF. I tillegg til relief, utskåret i MDF og en skulptur. Alle arbeidene hører til det samme motivkretsen. Jeg bruker treskjæring som utgangspunkt, lager avtrykk, og så jobber jeg videre med avtrykkene i kollasjer. Det verket her, Under natten, er et relief som består utelukkende av svart MDF. Her har jeg skjært med 3 skjæreredskap i plata. Det var så mørkt når jeg jobbet med henne at jeg måtte føle meg frem med fingertuppene for å finne formen. Så jeg er nok opptatt av å undersøke det spektret som ligger mellom det 2-dimensjonale og det 3-dimensjonale. I flere av maleriene så har jeg brukt teatergardiner som et motiv. Jeg har en opplevelse av at motivene er en form for teaterkulisse. At det er et eller annet som utspiller seg mellom karakterene. Og karakterene jeg bruker er en sammenblanding av skikkelser, figurer, vesen, sånn dyreaktig, menneskeaktig, eller sånn midt imellom. Og det er ute etter å skildre en slags stemning. En stemning som jeg synes det er vanskelig å beskrive utover at det er et eller annet som er i ferd med å skje. Og da har jeg brukt forhenget for å understreke det der teatralske. Jeg har i det siste begynt å eksperimentere med bivoks, og det er et materiale som jeg synes har litt av de samme egenskapene som tre. Det er et materiale som på et eller annet vis jeg kan assosiere til varme. Det er mjukt og levende, samtidig som det herder å bli hardt, og som gjør at jeg kan skjære i det. Så i den serien som jeg kaller for Grotteglød, så har jeg på en måte forestilt meg at jeg tenner en fyrstikk og oppdager noe for første gang. Jeg har jobbet mot et slags lys fra det mørke. Hånda som symbol eller figur er en ting som går igjen i arbeidene mine. Og jeg tror det handler om en slags ønske om å sette et avtrykk av meg selv i arbeidene. At det er en slags tagg. Jeg ser på det som en slags sånn urtematikk som jeg har på en måte lyst til å bevare. Skulpturen som ligger her på gulvet, den består av forskalingsbjelker som man bruker som forsterkning i tak når man bygger hus, og tresnittplater, i tillegg til boksen som jeg har snekret. Jeg ser på en måte på skulpturen som moderskipet til utstillingen. Det er her alle avtrykkene kommer fra. Jeg har laget avtrykk av platene, og det er dem man ser i alle de andre arbeidene. Og så har jeg vært opptatt av å forsterke sånn forestilling jeg har om å finne noe, være en som oppdager noe for første gang. Det har blitt til en slags sånn, jeg vet ikke, arkeologisk leik, eller det er et eller annet som tilhører jorda, noe jeg har funnet og løftet fram. Serien Snyltere består av kollasjer av grafiske trykk i kombinasjon med oljemaling og oljekritt. Det var veldig gøy å jobbe med et veldig lite format etter å ha jobbet lenge med store format, til å gå ned i det lille rommet. Og så har jeg jobbet mye med repetisjon av figurer, og på et tidspunkt så hadde jeg så mange øyne rundt omkring på de her små bildene, at jeg følte at noen stirret på meg. Derav tittelen Snyltere, for jeg føler at de på en måte er litt krevende, at de konfronterer meg på et eller annet vis. I serien som heter Fra grottene, så har jeg trykt tresnitt for hånd på atelieret mitt. Så jeg har valset inn platene, snudd papiret og gnidd inn med hånda. Og så har jeg bare overlappet, tatt det av og på i flere omganger. Jeg har vært ute etter å
å få frem den kjernen i grafikken som å mangfoldiggjøre. Du kan repetere en form hundrevis av ganger. På den måten så har jeg hatt en opplevelse av at motivene på en måte har forsterket hverandre. Da. Det liksom det jeg har prøvd å jobbe frem, en sånn intensitet rundt motivet. Arbeidet med denne utstillingen her har gitt meg kunnskap om format. Jeg har blitt veldig bevisst på at både atelieret mitt, utstillingsrommet og selve arbeidene har forholdt seg til hverandre. For atelieret mitt veldig, veldig lite, det på 9 kvadrat, og dette er jo et stort rom. Og det å erfare hvordan formatene må forholde seg til de vekslende rommene, det har vært veldig interessant. Jeg har måttet supplere med ekstra verk etter jeg kom i utstillingsrommet, for å på en måte løse komposisjonen.